Da skal også Tonje Fossan Våge og jeg si litt grann fra arbeidslivssenterets perspektiv. Det er arbeidslivssenteret i Akershus som de jobber i. Og jeg skal begynne. Jeg er da lege opprinnelig i hvert fall, og skal si litt grann om hvordan dette ser ut fra mitt ståsted. Som dere skjønner, så er jo da legetjenesten i NAV Akershus organisert under arbeidslivssenteret. Og det trenger det ikke nødvendigvis være, men det er derfor jeg er her da. Og jeg ser at dere har hatt en, var det Jan Olav Christensen tror jeg han het, som har tidligere i dag, som har snakket om psykiske og sosiale forhold ved, eller årsaker til smerter i muskel-skjelettapparatet. Og jeg kommer vel kanskje til å knytte litt an til det, selv om jeg ikke aner hva han snakket om, så jeg kjenner han ikke engang, så jeg har ikke engang en liksom sånn høysj om hva han kan ha snakket om. Men dere kommer sikkert til å oppleve at jeg kanskje knytter litt an til det da. Og så får vi se hvordan det går rett og slett. Jeg har begynt med rett og slett å klippe ut en liten greie fra hjemmesiden til Rådet for muskel-skjeletthelse. Og det jeg da la merke til deg med en gang, det er at Rådet for muskel-skjeletthelse arbeider for en bedre muskel-skjeletthelse. Det sier jo for så vidt seg selv. Det gjør vi ved å være en pådriver og ved å fremme tiltak for forebygging og behandling av muskel-skjelettskader, sykdommer og plager. Og det er plager jeg har tenkt å snakke om, og ikke på en måte det der som man antar at leger kanskje vet mest om. Så det jeg da tenkte jeg skulle begynne å si noe om, det er liksom, hvordan ser muskel-skjelettlidelser ut i det norske sykefraværsbildet? Og da ser vi, ja, dette er bare sånne cirka-tall som jeg har tatt rett ut fra NAVs hjemmeside. Det er ikke helt nøyaktig. Det står jo selvfølgelig med masse decimaler og sånt. Tulliball, men det trenger ikke vi å bry oss om. Så det er muskel-skjelett, cirka 40%, hvorav da rygg, cirka 10%, og nakke, skulder, arm, cirka 10%, og andre ting, cirka 20%. Og så har jeg tatt med psykiske lidelser her, lettere psykiske lidelser og angstdepresjon, som står for halvparten hver av 20% i sammen. Og så har jeg tatt med det som heter allment og uspesifisert, og det kan være for eksempel svimmelhet, utmattethet, slitenhet, trøtthet, kvalme, den type ting. Og så har jeg tatt med andre lidelser, og det, hva det er, det vet jeg foglerne, men jeg tok det med likevel. Og så er poenget som dere sikkert vil si, men hvorfor i all verden tar du med alt dette? Når vi egentlig skal snakke om muskel-skjeletthelse eller muskel-skjelettlidelser, og det er altså fordi er det alltid så lett å skille dem fra hverandre? Og det som da er mitt poeng, det er at nei, det er det ikke helst, sier alt. Nå, du er det. Og det er det ikke. Det er ikke så lett å skille dette fra hverandre. Og vi vet at det er minst like sterk sammenheng mellom nedstemthet, angst, den type plager og smerter i bevegelsesapparatet som det er mellom et eller annet MR-funn og smerter i bevegelsesapparatet. Men vi snakker ikke så veldig ofte om det, fordi det på en måte er ikke så fint å ha smerter når det skyldes andre ting enn rene skader i bevegelsesapparatet. Og det som er den lille greia jeg skal snakke om nå, og som jeg prøver da å se fra NAVs side, det er jo vi må begynne å snakke om det. Vi må begynne å snakke mye mer om det, og vi må ta det på alvor, og vi må slutte å skille mellom liksom det såkalt fine somatiske, og det som vi helst ikke vil snakke om, det som har psykologiske mekanismer bak seg, for eksempel. Så derfor har jeg tenkt å sette opp en sånn liste. Det er to stykker som har skrevet en bok som heter Når plager blir sykdom. Unnskyld. Jeg må bevege meg. Det er en bok som heter Når plager blir sykdom, som er skrevet av, og det var derfor dette her var så viktig, det med plager, da, at det sto på hjemmesiden til rådet. Som er skrevet av Per Staff, som er liksom en grand old man og mange, mange tiår overlege ved Ullevål sykehus på fysikalsk-medisinsk avdeling. Nå pensjonist, men alle leger vet godt hvem, i hvert fall alle har litt eldre dato, vet hvem Per Staff er. Og Hans Nordahl, han er professor i psykologi ved NTNU i Trondheim.
og kanskje norgesmester I kognitiv terapi. Og de har skrevet denne boka sammen. Og det jeg har da skrevet under her, det at de uføretilstandene som volder oss hodebry, de tilhører svært ofte gruppen funksjonelle lidelser, som jeg pleier å kalle det, eller sammensatte lidelser, som Staff og Nordahl kaller det. Og det de skriver da I, og det har andre navn også som står der, men det de da skriver I innledning til den boka si, det det at alle lidelser sammensatte. De reagerer på forskjellige måter, på forskjellige ting, og alle lidelser sånn sett sammensatte. Og når vi snakker om sammensatte, så det betyr jo det at kroppen påvirker hjernen, og hjernen påvirker kroppen, og det skjer hele tiden, absolutt hele tiden, og det ikke noe fiksfakseri, og det finnes ingenting som heter ren somatisk sykdom, eller ren psykisk sykdom. Livet setter seg I kroppen, og det betyr at den måten vi tenker på, den på en måte skaper kroppslige sensasjoner, hvis man kan si det på den måten. Plager og deres diagnoser må alltid ses I sammenheng med livssituasjonen. Livet setter seg I kroppen, som sagt. Livssituasjonen spiller en større rolle enn selve tilstanden, skriver de, og sier de, dette rent sitat, Ensidig kroppslig fokus på plager medfører at man går glipp av problemen I pasientens livssituasjon. Fra NAV sin side, fra min side, så synes jeg vi ser alt for mange fastleger som fortsetter og fortsetter og fortsetter å gnåle på somatiske ting og utrede somatiske ting, selv om vi vet at de ikke kommer til å finne noe. Vi vet helt sikkert at de ikke kommer til å finne noe. Og likevel så tar de nok et MR og sender til nok en fysioterapeut som aldri kommer til å greie å behandle det, fordi de ser bort fra dette her at problemene ligger et helt annet sted, og de ser bort fra denne sammenhengen mellom syke og soma, eller kropp og sjel, eller kall det hva du vil. Våre tanker og holdninger til våre plager oftest det største problemet, skriver de. Pasientens reaksjon på plagene bestemmer lidelsens alvorlighetsgrad. Negative forventninger alle plagers opphav. Ved sammensatte lidelser kan diagnosen sjelden brukes som grunnlag I behandling. Jeg ville nesten si aldri. Altså, et visst grunnlag kan vi kanskje bruke som, men det ikke det som skal til. Altså, behandlingen gir seg ikke ut fra de smertene. Det ikke sånn at fordi du har smerte I nakken, så må vi behandle nakken. Det sånn at når du har smerter I nakken, så må vi finne ut hva de smertene kommer av. Og spørsmålet er jo da, hvis du finner noe galt I nakken, så må du selvfølgelig behandle det. Men hvis du ikke finner noe galt I nakken, så må du behandle det på en annen måte. Og den andre måten, den synes jeg fastleger alt for lite opptatt av, alt for lite skolert I, og vi sliter med det fra NAV-side, I hvert fall sliter jeg det fra min NAV-lege-stilling. Ren symptombehandling, der kommer for så vidt det jeg sier, ren symptombehandling virker ikke ved sammensatte lidelser. For eksempel smertestillende medikamenter kan selvfølgelig ha kortvarig effekt, som for eksempel fysioterapi kan selvfølgelig ha forbigående effekt, men det hjelper ikke, helbreder ikke tilstanden. Det finnes ingen spesifikk behandling for uspesifikke lidelser, det siste som står I denne her serien. Og så har jeg noen påstander da, her til høyre, og der står det at mange smertetilstander I bevegelsesapparatet har sterke funksjonelle elementer, som jeg kaller det da. Og funksjonelle smerter like reelle som smerter med kroppslig forklaring, men de krever en annen tilnærming, og det det som hele poenget. Det like fordømt reelt, selvfølgelig det det. Men det krever en helt annen tilnærming, og det går inn I det jeg nettopp har sagt. Det ikke noe vits I å fortsette med fysioterapi eller smertestillende, når man egentlig burde forstå at det ikke hjelper. Og så har jeg en påstand til, det for lite fokus på funksjonelle lidelser, og mange som kunne vært hjulpet får ikke hjelp, fordi vi har den der innstillingen som jeg var inne på innledningsvis. Og så det siste som kommer fra meg, det dette her, noen utfordringer som vi har. Mange med smerteplager får piggene ut når de hører snakk om psykologiske mekanismer. Sånn det.
Da er det liksom, da er det liksom, å, du tror det bare er noe psykisk? Ja, det er det ikke. Og jeg er helt frisk, ikke sant? Dette ser vi gang på gang på gang. Men det er ikke det det dreier seg om. Det dreier seg om, som jeg sa, at livet setter seg i kroppen. Hodet vårt, eller hjernen vår, hvis du vil, påvirker hvordan vi har det, hvilke sensasjoner vi får. Og dette er helt normalt. Når jeg skal holde foredrag, nå har jeg holdt så mange foredrag, så i dag var jeg ikke noe nervøs, men hvis jeg skal gjøre noe som jeg er nervøs for, så skal jeg plutselig, kan jeg få vondt i magen, jeg kan få diaré, jeg må tisse mye oftere hvis jeg plutselig skal kjøre ut for en bratt bakke, hvis noen hadde tvunget meg opp i en hoppbakke, så ville jeg jo tisse på meg sannsynligvis, ikke sant? Hvorfor er det sånn? Jo, fordi det er en klar sammenheng, en veldig klar sammenheng mellom kropp og sjel, for å si det sånn. Og kroppen og hjernen påvirker hverandre, skal det stå, ikke hver andre, men hverandre gjensidig. Og det gir ikke mening å snakke om enten psykisk eller kroppslig. Psykologiske mekanismer er ikke det samme som psykiatrisk eller psykisk sykdom. Det er noe helt annet, det er helt normalt. Det skjer hele tiden og er det alltid. Noen føler seg presset i behandling, blant annet av NAV, og opplever at de ikke blir tatt på alvor. Vi gjør det, jeg bidrar til det. Og sier at nei, med det sykdomsbildet du har, med kanskje generelle smerter, muskel-skelett-smerter eller bevegelsesapparat-smerter og utmattethet, så skal vi prøve en annen tilnærming enn den tradisjonelle biomedisinske tilnærmingen før vi kan si at vilkårene for uføretrygd er oppfylt, for eksempel. Sånn sier jeg. Og det følges godt da. Vi prøver i hvert fall å følge opp som mest vi kan. Jeg tror veldig på det. At subjektiv smerteopplevelse kan reduseres ved å lære en ny måte å forholde seg til smertene på, det betyr naturligvis ikke at smertene ikke var reelle, eller skal gi andre rettigheter enn smerter med klare årsaksforklaringer. Men det betyr, som jeg nå sier om igjen, at vi må tilnærme oss dem på en annen måte. Og jeg tror vi trenger en holdningsendring til funksjonelle lidelser i hele samfunnet, og ikke minst i NAV. Også i NAV. Jeg snakker masse om dette her i NAV, internt i NAV Akershus, og har jo en slags, kanskje, overvurdert tro på at det skal virke etter hvert. Jeg håper det i hvert fall. Og så håper jeg da til slutt at Rådet for muskel-skjeletthelse vil være en viktig pådriver for en mer differensiert forståelse av smerter i bevegelsesapparatet. Kanskje dere er det allerede, jeg vet jo ikke, for dette er første gang jeg er i kontakt med dere. Men jeg håper i hvert fall at dette her vil være sånn i fremtiden. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Så da er det Tonjes tur.